Takk, president. Mitt spørsmål går til landbruksministeren. Matvareprisene stiger dramatisk. Vi vet at årsakene sammensatte, og at dette treffer flere land enn bare oss her i Norge. Samtidig så har vi en regjering som ønsker seg dyrere mat. Tilbudene skal vekk, og Senterpartiet vil øke tollvernet, eller bruke tollvernet maksimalt, som de vel kaller det selv, i tillegg til at vi jobber for at grensen som hva som maksimalt tollvern også økes i dialog med andre land, det vel Senterpartiet kaller det. Konsekvensen da jo at maten blir enda dyrere enn nødvendig, fordi norsk politikk påvirker på toppen av den urolige situasjonen internasjonalt. Statsråden har også vært tydelig på at hun fornøyd med de statlige overføringene til bøndene, og at det sikrer en utvalgt gruppe næringsdrivende over 3 ganger så høy inntektsvekst som resten av befolkningen. Så statsråden har jo ønsket seg dyrere mat, og det har hun også bidratt til at vi har fått. De siste månedene så har imidlertid pipen fått en litt annen lyd, sannsynligvis fordi konsekvensene av økte matvarepriser mye større enn forventet. Og det virker som om statsråden har litt utfordringer med denne balansen, eller dobbeltkommunikasjon om du vil, så derfor håper jeg hun kan avklare litt grann her nå. Statsråden har ved en rekke anledninger tatt til orde for dyrere mat, og jeg opplever vel egentlig nå at hun har snudd litt. Så det jeg lurer på da, hvilke av de fordyrende grepene som regjeringen tidligere har tatt, og statsråden selv har tatt til orde for, det hun vil gjøre om på nå? Statsråd Sandra Borch. Først vil jeg jo si at du kan ikke sammenligne prisdebatten i dag kontra bare for et år siden. Vi har en verden som i en krise. Alle innsatsfaktorer øker i pris, også matvarer. Så har jo regjeringen en tydelig prioritering på nettopp prioritere norsk matproduksjon. At vi skal ha en norsk matproduksjon i dette landet et viktig beredskapstiltak for regjeringen. Da var det viktig å prioritere nettopp landbruket i et historisk jordbruksoppgjør i en historisk tid på 10,9 milliarder. Det var med på å dempe prisveksten på matvarer i Norge. Og hvis du sammenligner oss med andre land i Europa, og hvis du sammenligner oss med andre land i Skandinavia, så har ikke prisene på matvarer i Norge økt så mye. Men det ingen tvil om at prisene en utfordring for veldig mange der ute. Det det ingen tvil om. Og det gjelder ikke bare i Norge. Det gjelder i resten av Europa, i resten av verden. Og da mener jeg at noe av det viktigste denne regjeringen bidrar til, nettopp at Norge tar ansvar i større grad for å produsere mest mulig mat i Norge. Da vi også nødt til å legge til rette for at bøndene og de som produserer maten har inntektsmuligheter til å leve av. Det har regjeringen gjort gjennom jordbruksoppgjøret. Det har regjeringen gjort gjennom strømstøtteordning, hvor landbruket den eneste næringen som får strømstøtte. Det har jo Høyre også kritisert, at landbruket får for mye. Men det også med på å dempe prisveksten ut på matvarer. Men jeg har ingen betenkeligheter med å si at situasjonen der ute vanskelig for mange. Men det gjelder ikke bare i Norge. Og så har vi gjort grep for å nettopp dempe prisveksten. Og så må vi huske at det mange matprodusenter der ute som har levd i økonomisk veldig vanskelig tid de siste 8 årene under Høyre i regjering. Vi har vært opptatt av å prioritere dem nettopp for at vi skal ha matproduksjon i svært krevende tid. Skåle. Takk, president. Jeg helt enig med statsråden i at ikke vi kan sammenligne situasjonen nå med bare for et år siden, for det har skjedd mye på det ene året. Men det ikke så lenge siden vi hadde for eksempel jordbruksoppgjøret til behandling i Stortinget. Og jeg synes det interessant at statsråden hele tiden driver og gjentar at jordbruksoppgjøret dempet prisveksten på mat, for det jo strengt tatt ikke helt riktig. Fordi når man behandler jordbruksoppgjør, så kan man ha 2 tanker i hodet samtidig. Fordi man kan, som Høyre foreslo, sørge for å dekke landbrukets ekstraordinære kostnader i en vanskelig situasjon. Og der opplever jeg at Stortinget enig, og det jo også det som gjør at vi ikke har så mye prisvekst som vi kunne hatt. Der vi enige. Men på den annen side, det vi også gjør når vi behandler jordbruksoppgjøret, jo å sette målprisene. Og det innvirker veldig direkte på hva folk flest betaler for mat. Der ville Høyre ha en demping av prisveksten, det ønsket ikke regjeringen. Derfor har regjeringen gjennom jordbruksoppgjøret bidratt til å øke matprisen. Så jeg spør igjen, hvilke grep vil statsråden nå gjøre for å dempe prisveksten på mat? Statsråd Borch. Jeg synes jo det betenkelig at Høyre ønsker å kvitte seg med målprisen, som en viktig regulator for nettopp inntektsmulighetene til norske matprodusenter. Og så vil jo jeg si at nettopp jordbruksoppgjøret på 10,9 milliarder
dekte jo de økte kostnadene som bøndene har hatt i denne krevende tiden. Hadde vi ikke gjort det, så hadde matprodusentene vært nødt til å ta ut mer i pris. Så å si at regjeringen ikke har levert noe til norsk landbruk, det er feil. Og jeg vil jo anbefale representanten å reise ut til næringen nå og høre om de har mer framtidstro i dag kontra når regjeringen Solberg satt med makta for 1 år siden. Westgaard-Halle. Takk, president. Jeg synes det er interessant når vi snakker om utfordringen folk flest nå har med matvareprisene, så ønsker statsråden kun å snakke om landbruket. Hun drar over på landbruket hele tiden. Jeg synes også det er interessant at hun hevder at Høyre ønsker å kutte seg med målpris. Det har jo ikke Høyre foreslått, det vet også statsråden. Høyre ønsker å dempe prisveksten på mat, foreslo det, fikk ikke støtte av statsråden til det. Så jeg har prøvd flere ganger å få svar på hvilke grep statsråden har tenkt å gjøre fremover. Det får jeg åpenbart ikke. Så jeg har et annet spørsmål. Fordi statsråden har vært tydelig på at det er dagligvarekjedene som er grunnen til at vi har høyere pris. Det har hun uttalt på Debatten og uttalt til Dagens Næringsliv. Dagligvarehandelen sier på sin side at det er økte kostnader i flere ledd som er årsaken til prisøkningene. Og med det og den debatten som bakgrunn så virker det litt som om landbruksministeren har innsikt i fordelingen av marginer i norsk matvareindustri, som ikke vi har. Så mitt spørsmål er derfor, vil ministeren dele denne innsikten med oss i Stortinget? Statsråd Borch. Først, la meg bare slå fast en gang for alle at regjeringen er opptatt av konkurranse i dagligvarekjedene. Det er et viktig premiss også for regjeringen. Og så har regjeringen vært tydelig på, både til leverandørene og til dagligvarekjedene, at i den situasjonen vi er i nå, så må man ikke utnytte den til å øke prisene mer enn strengt tatt nødvendig. Når vi ser tall fra forskere i NIBIO viser at prisøkningen til dagligvarekjedene er over 20%, mens den er minimalt eller mindre til både leverandører og matprodusenter, så er det jo noe som skurrer. Og derfor har regjeringen nå satt i gang en rekke tiltak for å ha mer åpenhet rundt prisdannelse i dagligvarekjedene. Det er det næringsministeren som nå har ansvar for, og jeg tror det er en viktig debatt å ta, også nettopp for å få den åpenheten som denne regjeringen er opptatt av, sånn at vi får vite hvem som får hva av det produktet som selges i butikk.